slik jeg ser på dette, så har jo da politikere med vitne og vilje tilknyttet seg et europeisk nettverk, og som vanlig så har de ikke foretatt noen konsekvensanalyser eller noen risikovurderinger. Og så er det da slik at etterspørselen etter strøm I Europa så enorm, og da tapper det Norge for energi. Det betyr at det spruter penger inn I kraftselskapene og til den norske stat som hovedaksjonær I de fleste av disse kraftselskapene. I tillegg til alle pengene som spruter inn via olje- og gassprisene. Yes. Hva konsekvensen av dette? Er jo at vanlige folk og næringslivet rammes veldig kraftig av disse prisøkningene. Ja, de har sagt de skal dekke, 80% av den prisen som over 80 øre for primærboligen, men ikke noe for næringslivet. Og det faktisk ganske mange nordmenn, det vel over millionen som har en hytte, og så videre. Og dette struper. Hvis du begynner å summere opp kraftpriser, økte renter, økt formuesskatt, økt eiendomsskatt, struper du den norske lommeboken, det derfor den blir tynnere. Og så inflasjon på toppen Inflasjon på toppen av det. Men inflasjon betyr bare at du må skynde deg å kjøpe I dag, for det du ikke kjøper I dag mye dyrere I morgen. Men det som ille jo at du får matvareinflasjon av flere årsaker, men primært da at de stenger spiskammeret. Det ikke det mest pussige her nå, at nå har det vært ganske, jeg synes det var ganske bra trøkk I media, både med kommentatorer og fra mediene selv, altså med alt som faller sammen nå på en gang av disse tingene her, som gir et sånt enormt trykk til at det her som regjeringen kaller for vanlige folk som sliter med å betale regningen sine, altså det hva synes du om den håndteringen som Støre og Vedum har gjort så langt? Liksom, det virker litt sånn handlingslamma, at det skjer jo ingenting, mens folk begynner å bli utålmodige. Ingen av dem som I stand til å gjøre noe som helst. Altså, de fatter ikke beslutning før andre har fattet beslutning på deres vegne, les EU. De drar halen mellom seg. De kan ikke ta rest I denne oligarkens jott, fordi EU har ikke besatt ham på noen liste. Det ikke nok at vi setter ham på en liste? Da? De helt handlingslammede, og når det gjelder dette her, så sier de at vi kan ikke bruke, så har noen I departementet sagt at vi kan ikke bruke mer oljepenger. Det ikke snakk om å bruke mer oljepenger, det snakk om å kompensere publikum I Norge og bedriftene for den ekstraordinære situasjonen vi I, og si at norske stat, det koster 10 øre å produsere, vi happy med 50 øre. End of story. Nå det jo slik at avgiftene på 1 liter bensin, ikke nå, men for et par dager siden, da var det oppe I 24 kroner, avgiftene på 1 liter bensin like mye som du betalte for bensinen for 6 måneder siden. Og da det bare å se på både strøm- og bensinprisene som en ren ekstra skatt. Og den ekstra skatten rammer folk flest, den rammer ikke de rike. Og så kan si at folk får lære seg å kjøre elbil, men det har blitt ganske dyrt å lade opp en elbil også. Men altså, det skal jo godt gjøre seg at man ikke, man ser jo dette her, jeg litt vanskelig for å tro at man ikke, at ikke skjønner liksom, altså, effekten på liksom, dette, hvem det her går ut over og på lommebøkene, men du skriver jo også sånn, det at de ikke faktisk ikke skjønner det her, altså hvordan det her fungerer, eller det, og eller at de ikke bryr seg, rett og slett? Jeg tror vel det det siste. Så det da det prinsipielle om de skal bruke mer penger. Og så det jo primært de rike som har jacuzzier og oppvarmet innkjørsel og svære hytter. Og det jo primært de rike, og de rike har de jo veldig lyst til å ramme. Men nå ser jeg at SV I hvert fall har vognet og begynt å skrike om at de må subsidiere mer til folk flest. Denne her med folk flest, jeg har alltid lurt på hva det men jeg føler meg jo som folk flest da, selv om jeg har litt mer penger enn snittet, men jeg har nå faen meg jobbet mye mer enn de aller fleste også, unnskyld at jeg sier det, men som da en del av de som bidrar til samfunnet, og jeg betaler stort sett min skatt med glede. Grunnen til at jeg ikke gjør det helt, for at jeg ingen respekt av hvordan skattepengene brukes. Jeg betaler ikke masse skatt og jobber livet av meg for at Jonas skal reise til Glasgow og dele ut 13 milliarder til folk han ikke har sjanse til å kontrollere. Hvilke prosjektene. Så her sånn, så tror jeg liksom, ja, de synes det kjekt og greit at de rike blør litt ekstra, og så tenker de ikke på næringslivet.
det jo slik at det tar 10 år å bygge opp en virksomhet, det tar 10 sekunder å rive den ned. Og de på god vei til å hjelpe næringslivet å bygge seg ned selv. Det noe med kommunikasjonen her som ekstremt, altså, jeg vet ikke om arrogant det riktige ordet, men i hvert fall, jeg mistenker at folk flest, nå jeg på folk flest jeg også, men altså, når politikere uttaler seg som det skulle vært et sånt manus foran de, eller at de har pugget noe sånn, når de innledningen setning med «jeg skjønner», «jeg har full forståelse for det», altså at folk reagerer, altså det der, oser som kommunikasjonstrening, byrå av lang vei, og jeg tror folk hater det. Jeg tror folk synes det ekstremt irriterende, og jeg tror det et sånn større politikkproblem, at vi kan skille med politikere som vi vet snakker uten manus, og som faktisk sier det på en måte som de mener og har gjennomtenkt, til de som på en måte lever gjennom partiprogrammet sitt og gjennom ferdige fraser, og jeg tror folk hater det, og det gjennomskuer det utrolig fort. Ja, de diskusjonene jeg har hatt med sånne broilere har jo vært preget av det. De kommer inn med sitt talkshit, og du drar dem ikke utenfor. Og får du dem utenfor, så blir de veldig usikre. Ja. Så, nei, det tror jeg du har helt rett i. Hvorfor de ikke gjør noe? Jeg vet ikke. De tror det forbigående. Altså, jeg tror det litt sånn strutsementalitet. Åh, okay. Det blåser så fælt. Jeg stikker hodet ned i sanden og ser om det blåser, om det gir seg. Poenget at de har ikke foretatt noen ordentlig energianalyse. Denne krisen, hvis vi ikke skal få tilgang, om vi virkelig ikke får tilgang på russisk gass, kommer til å vare i mange år. Nå ser du at Tyskland heldigvis gjenåpner kullkraftverk. De vurderer å gjenåpne atomkraftverkene. Mm-hmm. De må. Mm-hmm. Og skal vi gjennom en vinter til neste år uten russisk energi, jeg tør ikke tenke på hva strømprisene kommer til å være. Mm. Og så ser jeg jo at de vurderer og bruke subsidier av strømprisen som en del av lønnsoppgjøret. Altså, vi kan ikke ha 100% av Norges befolkning som NAV-mottagere. Det er vel i dag 70-80 som enten er NAV-mottager eller direkte ansatt i statlig eller offentlig virksomhet. Mm-hmm. Noen må skape verdier. Det skulle politikerne fokusere på. Hvordan skal vi i Norge greie å opprettholde velferdssamfunnet inn i fremtiden? Hvor skal verdiene skapes? Mm. Har du hørt noen politikere prate om det noen gang? Nei, det hadde vært litt forfriskende. Det hadde vært en nytt tankesett. Og der vi hadde muligheten, og har muligheten, det for eksempel innen helse og omsorg. Frisk luft, dyktige leger, men du må la folk få tjene litt penger på det. Mm. Og det kan bli en eksportartikkel. Sykehus kan være. Nå reiser folk til Amerika og Schweiz og Tyskland for å la seg operere. Får ikke Norge ta den posisjonen?